prata hatt det inne I dig. Jag bara öppnat ögonen dina. Ok, først og alt så skal vi hjertelig velkommen to nye klassekammerater. Ja, de jo brødre. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Agne... god til noen andre ting. Det føles som at alt har forandret seg etter at det kom til Edda. Jeg blitt usårbar. Her, det skjedde. Den siste kampen mellom gudene og jettene. Men hvem var jettene? Du, han nygutten I klassen. Jeg vil at dere skal holde øye med han. Det der fjor. Han en jutul, han går I trea. Alle små jentene helt gale etter han. Det oss som avgjør liv og død. Skal det ikke være en krig først? Jettene her fortsatt. De ødelegger verden. Det ingen som har tatt opp kampen mot dem. Ennå. Det noe sjukt I den byen her. Hun så noe der oppe, det brev. Vi enige om at det ikke har vært en som han på tusen år. Ulvene spiser seg ennå. Ikke hvis de beskytter dem. Du skal ikke undervære ham. Hvem du? Hvem du? Heltens reise har begynt. Hi guys, it's Debbie. Are you missing the Jurassic World films? Well, Netflix has you covered with an upcoming animated series called Camp Cretaceous, in which a group of teens ends up on Isla Nublar, where the dinosaurs are set loose. More information about the series is still very secret, but we are definitely going to be watching this while waiting for Jurassic World 3. Remember to click below to subscribe, on the side for more great content, and if you like my t-shirt, you can get it at the link in the description.